Her viser Haslums og kanskje Norges eldste fotballspiller Bjarne Hunsgaard at målteft ikke er aldersbetinget. På bakre stolpe er 81-åringen nådeløs, til stor frustrasjon fra veteranmotstander Ellingsrud. Ja, det var hyggelig det. Jeg var litt heldig jo, men det gikk jo bra. Har du fått vane å score, eller? Ja, altså, selve navnet mitt er Hunsgaard, så det forplikter litt. Så det blir noen skåringer, vet du. Hunsgaard har spilt fotball i Haslum siden han var en 15-20 år gammel. Nå spiller 81-åringen på menn 48 superveteran, og er like ivrig både i kamp og på trening. Jeg har gjort det for at det har vært moro, da. Hva er det det gir deg, dette her? Nei, det gir meg mye glede. Jeg har hatt mye moro i livet, jeg. Så lenge jeg holder meg frisk, så er jeg fornøyd med det. Og Hunsgaard sin deltakelse på Haslums veteranlag blir satt pris på. Det er veldig trivelig. Han er et motivasjonsroll for laget og en veldig ivrig mann både på kamp og trening. Altid på trening. Han er imponerende. Ja, veldig. Og han er sterk i kroppen og har å knuffe seg på. Så det er ikke bare å gå i takling med Bjarne. Han trår til. Så, nei, han er ungdom i kroppen, det vil jeg si. For Bjarne Hunsgaard gir alt ute på gressmatta, og mot Ellingsrud viser han også at han tåler en trøkk når det stormer som verst. Nei, jeg tålte det bra. Du er litt hardveis, haraus? Ja. Må jo tåle litt. Er med på leken når du smaker steken, har du hørt det. To innhopp blir det på 81-åringen denne kampdagen. Fra sidelinjen må han se at laget hans bare klarer uavgjort 2-2. Likevel klager han ikke. I det senere tiden så har jeg ikke fått så mye spilletid, men jeg prøver å ta vare på de minuttene jeg får, så går det bra det, vet du. Nærmere!